Vi på vei ut av Hønefoss. Vi skal gjennom Oslo. Vi skal mot Østfold, eller Viken som det nå kalles, og besøke en veldig, veldig hyggelig kar som driver med et spennende prosjekt. Han her, han er kjent for veldig mange innenfor gatebilmiljø og driftingmiljø generelt. Han har en egen YouTube-kanal, så hvis dere har sett på den, så vet dere kanskje hvem det er jeg snakker om. Uansett, vi på vei til han, og vi skal følge litt med på hva de driver med i garasjen om dagen. Et veldig, veldig spennende prosjekt som jeg vet at denne mannen har gledet seg veldig til å starte på. Så vi får bare ta en tur bort og se hvordan stå her. Dette her er et kjent syn for deg, er det ikke det? Hva er det da? Gå rundt sånn sett da. Dæven! Jeg roter til deg. Jo, men her har jeg aldri vært. Ok. Nei? Hei, vloggen! Hei, vloggen! Det er jo litt sjukt i seg selv egentlig, at jeg aldri har vært innom her før. Ja, er det noe å se på her da? Ja. Ja, fy faen, dere har jo stått på noe så jævlig. Ja. Jeg la et bilde på Facebook av alle biler her om, det var torsdag ettermiddag. Ja. Og nå er det jo lørdagen, og nå er det jo ribba. Det er helt vilt. Så vi har brukt... ja, det går fort. Men skal det bli noe bil ut av det, så må man jo det. Må det, absolutt. Så nå er det... Nå har rispirglass vært der og tatt ut ruter. Ja. Og så skal de jo rydde opp. Jeg driver og pakker alle delene, fordi jeg solgte USA. Så de har laget en boks, og laget masse deler oppi der. Du solgte statene? Ja. Laget en parre til der, som motor og gir og resten skal på. Og så... Da har vi drydda, så skal vi begynne å slite ut data, tester og plaketter på bilen som jeg ikke trenger, og sende til linjen. Så da tenker jeg det er allerede greit å si at det ikke kommer til å bli noen B58-motor i denne bilen her? Det blir det ikke. For den skal vekk? Den skal vekk. Jeg har levert en ny 3-4 blokk på topp til Vidar, og det blir litt oppsett. Ah, tøft. Ja. Og her står jo den bilen som får svartfart på gatebil hver gang. Ja. Av hvem da? Ikke meg. Ja. Her står den bilen som du egentlig er mest kjent for per i dag da. Eller det kan jo diskuteres. Den grå var jo den første GT86'en du hadde. Den fikk jo en vond skjebne. Den hadde ikke et langt liv da, for å si det. Den hadde ikke et langt liv. Hvor lenge hadde du det? Fra 14 til 16. Ja. Så det gikk fort det. Det gikk fort. Var det mye moro da. Men hvordan var det, når du bygde den bilen her da, hvordan var den å kjøre i forhold til den grå? Veldig mye likt, men samtidig så har vi jo annen diff og en mye bedre motor og ja. Ja. Jeg venter på, det kommer en ny forstilling fra Weisfeld, som skal være egentlig veldig bra, for nå bruker vi noe sånn ymsegreier, gamle forstillinger til Fredrik, så vi har slitet en god del med rattutslag og at felgene subber. Hvis du ser her så subber, så hvis folk lurer på hvorfor jeg plutselig snurrer i for eksempel i breisladen og sånn da, så går den inn i bærearmen, og så da er akkurat det er en som bråtrykk på bremsen og da snur. Ja, den låser seg rett og slett. Ja, så nå har de i Weisfeld laget en
kombo med samma forstilling som sitter på Elite 2 og den nye Superan, som også til forstilling eller til tannstang foran traversen da. Men blir det på en måte en slags V2 Vicewap kit for GT86? V3 kanskje. V3, ja. Mm. Ja. Så... jeg vet jo at når Vicewap lagde V2 til S-chassis for eksempel, så var det en stor forskjell. Ja, og Ole Morten Davanger har versjon 2 på sin. Ja. Og så skal jeg snakke med Vicewap, og de skal sende den nå om kort tid da. De samarbeider med Daigo, som har vært med å utvikle det kittet, så da tror jeg det blir bra. Det blir spennende. Mm. Men nå står vi jo foran det nye prosjektet ditt, og dette lanserte jo du nå for under en uke siden. Mm. Tirsdagen. Ja. At du skulle begynne å bygge en Supra. Jeg hadde jo noen anelser når vi var på gatebil. Når jeg gikk over bilen. Når du tråkket over bilen. Du visste ikke at det var min. Så altså, jeg var litt sånn, han hadde kanskje ikke gjort dette her hvis ikke det var bilen hans. Men en annen ting var jo at du var litt vag på deg selv. Men det var vel fordi du ikke hadde lyst til å lansere noe den helgen. Ja, det var jo egentlig det. Men det var mange som visste om det da. Jeg har fortalt det til noen, men allting kan jo skje. Så da venter jeg til å fortelle liksom, i sosiale medier da. Det er jo, var jo på tide. Nå har jo Simen Olsen bygd ferdig sin i rekordfart. Helt sinnssykt. Han viste jo den på Rudskogen, og du fikk jo sitte på med den, og da var du vel solgt. Var egentlig det. Men jeg tror meg, altså jeg har jobbet over et år med å få tak i en sånn bil. Ja. Så det ikke noe sånn for at alle andre eller Simen og Fredrik har bygget det. Det har ikke noen ting med dere i hele tatt. Det har jo bare blitt sånn at ting tar tid noen ganger, og den som venter på noe godt venter ikke forgjeves, er det ikke sånn? Det er jo det. Så vi får se da hva som kommer med den her. Den her ligger jo ute, men jeg har fått mye kommentarer på høy prisklasse. Og det får folk bare tro eller sånn, men hvis man setter sammen alt av deler og sånn, så er det en bil til mye mer enn det. Mm. Så dette er liksom, jeg tenker tanke på hvis jeg selger den her, hvis det kommer en som har lyst på en ferdig bil som du vet funker, så er den her egentlig ja, klar. Er du gæren? Og den her har jo du vist at er en bil som virkelig er potent da. Mm. Det er bare å se på alle videoene som ligger på YouTube, blant annet på din egen kanal også. Så ser man at dette er en bil, en oppskrift på suksess. Jeg tror vel både den røde Supraen jeg hadde, og den svarte GT86en, og den her, er kanskje de driftebilene som har gått mest og brent mest mulig dekk og fuel på gatebil opp igjennom. Tror ikke du ljuger da, altså. Vi har hatt noen småstrum med noen reimer som appet har for oss, og vi har ryket noen sånne bensinpumpebraketter. Vi har fått laget på en ny, egentlig en versting-brakett her. Billet laget i aluminium? Ja, de andre også er det, men den er 5 mm kortere inn. Mm. Den pleier å ryke herifra over der. Mm. Så den her, dette er prototypen. Martin på Dynatec på SMV i Askim har stått på og laget denne på rekordtid. For bilen og jeg er jo meldt på til NDC Twin & Win nå til helgen. Det blir kult. Så det, vet du hvem jeg skal kjøre sammen med? Jeg vet det faktisk. Okay. Vi har snakket om det på telefonen i går. Stemmer det. Men de som ser på her vet ikke, så vi kan jo holde det litt hemmelig. Vi kan jo kommentere i kommentarfeltet. Det kan vi gjøre. Mm. Hvem er det du tror Anders skal kjøre med i Twin & Win, er det ikke det? Du kommer ned dit, du. Jeg må jo det. Har jo ikke noe valg. Vi skal nå komme oss ned dit uansett og følge med på det. Det blir jo utrolig kult. Jeg satt jo med deg på Lillesand på NDC-runden, og vi satt og kikket litt på sammen. Og du var vel, du fikk jo ganske bakoversveis når du så det nivået på hele arrangementet og kjøringen, ikke minst. Veldig imponert faktisk. Overalt. Arrangement og livestream og kjøring og nivå i Norge er sinnssykt høyt. Det er gøy at du endelig får vist det på en sånn arena. Mm. NDC Twin & Win, det 19. september, er det det? 19. Så jeg skal ned på fredagen, og så kjøre lørdag, og så være her til søndag. Ja, så hvis dere vil følge med da, så skal jeg lage en liten video på det den helgen. Det er vel mest sannsynlig ikke noe publikum der, sånn som det har vært overalt ellers i år. Selvfølgelig tvilig. Men om det blir livestream eller ikke, det vet jeg ikke, men det regner jeg kanskje med at det blir. Det vet jeg ikke, det har jeg ikke hørt om. Nei. Vet du om du vil satse det på det et sånn et litt mindre treff? Vi får se. Er du fornøyd? Jeg er veldig fornøyd. Det er bare sinnssykt mye jobb da. Det er mye jobb. Men bare tenk på det resultatet når dette her blir ferdig, Tor Anders. Det var dritt her, jeg kan kjøre disker. Har du kanskje mye dritt her, så skulle vi tatt ut en tur på akkoplassen her i dag. Jeg har tatt noen pirøter. Kanskje du skulle gjort det? Det har du løst det. Det har jeg løst det. Pirøter er av og til gøy. Nå er det rydding på gang. Nå er det rydding, nå må du få tilbake til motivasjonen her.
Ting gikk litt fortere enn du hadde planlagt da, med å rive ut motor og gir og sånn. Det var planen var å gjøre det I dag, men den jo ute allerede. Fikk god hjelp I natt. Litt pils og litt sånn, så... Spanerte øl og pizza, og var motoren ute. Det hjelper da. Grei byttedil det da. Det synes jeg veldig grei byttedil. Jeg ligger ølkorkene under bilen, det lover bra det. Se der ja. Der ja. Korona og... Korona og... Mye god kvalitetsøl her da, det bra. Jeg har jo... Altså, Ami I går var jo faktisk... Han nordlending, men... Fant ut I går at han faktisk russer også. Så han kunne jo flytende russisk. Ja. Den jeg ble kjent med her som hadde... Drakken som han var russ, var du? Nei, han var fullsyk I dag, så jeg spurte om han ikke russer. Nei, han var ikke arvet det fra russerne. Det ble sent. Hadde du moro på Ifor Williams 25-årslaget, Anders? Veldig. De gutta de sparer ikke på noe. Nei, det så ut som det var ordentlig trivelig. Snekker Ringnes. Helt rått. Det får ikke kjæringen se da, for jeg skal egentlig pusse opp stuen. Uffa meg, jeg må gjøre det vondt. Faktisk. Altid noe. Kopper jeg da. Midt I kvisten! Nei, faen. Hva der da? Jeg ble den bakken. Tok du feil? Det jo munker rundt bort på hver sted hele dagen. Og som jeg bytte, vet du hvorfor jeg bytte de to skruene av. Du klarte ikke å lage det likt en gang. Og så det kvist. Åh! Solid. Skikkelig. Er du sulten, Anders? Nå jeg sulten, ja. Du sulten? Ja. Nå vi på Rakstads beste spisested, Charlie's Diner. Charlie's Diner. Alle har bestilt barbecue-burger. Ja. Nei, hva har du bestilt da? Salat? Helt lik, men ikke barbecue-søs på. Ok. Jeg sa helt lik som deg, da håper jeg at jeg får barbecue sausen min, for det vil jeg gjerne ha. Tror jeg ikke. Helvete. Ikke gjør det da, vel? Nå det mørkt ute, Tor Anders. Nå det mørkt. Var det god mat? Åh, veldig god mat. Charlie's Rakkestad. Charlie's Diner Rakkestad. Anbefales på det sterkeste. Ja, nå har du fått pakket sammen diverse deler som skal til USA. En av to parler. En av to parler. Nå det... Den viktigste igjen. Viktigste. Mye dritt. Motor og gir. Bilen ribba, og klar for, egentlig mer eller mindre klar for Linderud, ikke det? Jo, bare det tar ikke braketter og litt sånt. Småtri. Ferdig. Takk for meg, det var hyggelig, hyggelig at du ville ha besøk. Bare hyggelig. Du får komme tilbake nå, kom for å bygge litt. Åh, jeg gleder meg. Men vi ses jo om ikke så lenge. Det gjør vi. Lillesand. Da får jeg skru på deg, ja. Lykke til. Takk. Takk. Prates. Ha det. Ha det.